Alle gode landsmøte. Regjeringens regionreform må være noe av det dårligste politiske håndverket som utført her i landet noen gang. Viken ikke egnet som regional inndeling. Hverken for å styre et fylke, ha et engasjert folkestyre eller bygge en felles identitet. Derfor det avgjørende viktig at Senterpartiet vinner valget og oppløser Viken og de andre tvangssammenslåtte fylkene. Selv så elsker jeg Østfold. Østfold porten mot verden, og det har vi vært siden de første kom vandrende opp etter svenske kysten og bosatte seg på Høvdipen i Rakstad for 12 000 år siden. Østfoldingen har i generasjoner skapt verdier fra havet, fra skaven, fra elvene og jorda. Dessuten så vi folket med det lune smilet. Før olja så var Østfold landets fremste industribastion. Vårt Østfold fortsatt et produksjonsfylke. Av mat, både råvarer og ferdigforedlet. Av skaven, papir og papp, vannlin og kompositter som kan erstatte olja og plasten. Av stålprodukter til offshore og maritime næringer. Av framtidsrettet byggevarer som bidrar til å redusere energibehovet i bygg. Av høyteknologiske energiløsninger. Og avfall som kan gjenvinnes. Og mye, mye mer selvsagt. Da jeg var med senterungdommen, sa vi at framtiden ikke ligger på bånden av Nordsjøen, men sitter på skolebenken. Det mer sant enn noen gang. Derfor trenger vi en aktiv industripolitikk. Et grønt investeringsselskap som sikrer nasjonalt og langsiktig eierskap. Som skaper fornybare arbeidsplasser, nye produkter basert på det fornybare. I Østfold har vi landets største treforedlingsbedrifter. Vi har store næringsmiddelbedrifter, og vi har verdens beste varereker hentet fra sjøen. Østfold klare til å bli industrilokomotiv i Norge igjen, men da trenger vi en aktiv industripolitikk og en aktiv grønt investeringsfond. Prekes!